Der var du. Hjertelig velkommen til et fantastisk program fra Visjon Norge. Vi skal i kveld i løpet av sendingen få lov til å møte blant annet Ann-Karin Ekman, som står for webshoppen her. Og hun skal presentere en del varer gjennom den første timen, så du som på en måte lurer litt på, det kan være havsalt, det kan være hudkremer av ulik art, og så videre. Du trenger å samle med og følge med, for da får du høre litt, og da får du se litt hvordan disse tingene fungerer. Ellers så skal vi møte Ture Eriksen, som skal fortelle litt om livet sitt, samtidig som at vi får høre og se. Ja, fra TX Viking, som allerede i kveld klokken 23.00 har premiere på det første programmet sitt her på Visjon Norge. Så det blir veldig bra. Men aller først da skal jeg si deg at telefonnummeret inn er 32 21 13 13. 32 21 13 13. Og er det et bønnebegjær, for eksempel du skal sende det, så kan du sende det på SMS, og da skriver du bønn til 2210. Bønn til 2210. Da får du litt musikk før jeg er tilbake og deler et gudsord med deg. Visjon Norge får opp til 700 henvendelser om bønn per kveld. Men Svein Lindseth blir aldri lei av å be for folk. På søndag vier han hele studio direkte til bønn. Les mer om bønneprogrammene på visjonnorge.com. Der var vi tilbake. Jeg har lyst til å dele med dere et uttrykk som blir sagt i Johannes første brev. Og det er i kapittel 2, vers 27. Der står det, og denne salvelsen som dere fikk av han, den blir i dere, og dere trenger ikke til at noen skal lære dere. Men som hans salvelse lærer dere alle ting, så er det også sannhet og ikke løgn. Bli han slik som den lærte dere. Salvelse. Jeg tror at det, når Bibelen snakker om salvelse, så er det en autoritet som Den hellige ånd gir. Og samtidig med det så er det et nærvær av Gud som du og jeg kan få lov til å ha i vårt liv dersom du er en kristen. Forskjellen på en som er kristen og ikke, det er at Den hellige ånd har flyttet inn hos den som er blitt en kristen. Den bor her inne. Og så tar han det som Gud har for å dele med den enkelte. Og det betyr at før kunne du ikke kommunisere på åndelig vis, men efter du blir frelst, så begynner du å kommunisere med Gud. Og så er det noen sånne fine signaler som kan gi et nærvær og stadfestelser på ting, både følelsesmessig. Det kan være mange slags uttrykksformer som du kan oppleve den hellige ånds nærvær på. Først og fremst så ønsker jeg å si den hellige ånd litt om den. Nå har vi akkurat vært igjennom pinsen, og utrolig dette her med pinsedagen og det som skjer rundt da den hellige ånd kommer til jorda og fyller disse her første kristne som vi i hvert fall ser på øvre salen. Alle ble forvandlet i et nu. Peter som var litt feig og de andre som var litt feige egentlig, det tok litt tid for de kom ordentlig inn i gamet, men da ble de så tøffe, og det står at kjærligheten driver frykten ut, vet du. Så de ble totalt forvandlet efter å ha møtt den hellige ånd, som da kom som ild over dem, ildtunger. Og de fylte opp alle sammen, og det endte da med, for å si det rett frem, folk trodde de var fulle, men de var jo ikke det. De var bare fått kraften til å tjene Gud på en ny måte, på en guddommelig måte. Og jeg ønsker også å si deg en ting til, og det er nemlig at den hellige ånd har jo vært til stede helt ifra skapelsen av. Ja, han var med å skape. Så jeg tror han var med å hjelpe til når Gud sa «bli lys», så tror jeg han var der. Det er sånn at Guds nærvær har vært til stede i forskjellige faser. Altså, Gud har alltid sett og hørt
og beveget sig på sin måte. Men du og jeg, vi har gått våre egne veier, vet du, så mange av oss har jo ikke fått med oss egentlig hva som er Guds vilje midt oppi det hele. Men så kommer det en reaksjon og noe som forteller oss sannheten. Og det i det øyeblikk noen begynner å vitne for oss som Jesus. Da begynner vi å føle oss litt møkkete noen av hver. Vi kjenner alle på at vi skulle ha gjort noen forandring i livet vårt. Ikke sant? Og så det uansett hva du, om du har vært en morder eller har vært politimann, det spiller ingen rolle akkurat når Helligånden begynner å virke. For da oppdager vi at vi trenger noe mer. Noe som er større enn oss selv. Og det første vi føler på er jo vår skrøpelighet. Og at vi har kommet til kort. Og så tar vi mot Jesus i hjertet vårt. Og så flytter den hellige ånden inn. Og så forvandler han både politimann og røveren samtidig. På samme måte. Og alle blir på en måte guddommelig ifra starten av. Det er noe nytt. Bare de åpner munnen så kjenner du det. Det er et nærvær. Og hva er det der? Jo, det er en salvelse, et nærvær av Gud ved den hellige ånd. Og jeg tenker noen ganger så gjør vi den hellige ånd så liten, vet du. Det virker som han kommer og går hele tiden. Fordi at vi er jo litt avhengig av følelser, vet du. Men jeg ønsker å si til deg, den hellige ånd er utgitt over hele jorda. For at alle skal kunne bli kjent med Gud. For at alle skal kunne kjenne på sin svakhet, for så å bli styrket gjennom å omvende seg og ta imot Jesus i hjertet sitt. Noe helt fantastisk, vet du. Den hellige ånd er ute og er alltid over oss. Er alltid rundt oss. Uansett om du er på den verste fyllefesten, hvor jeg var jo ikke på den verste, men jeg ble noe frelst på igjen. Han var der også. Han var på restauranten også. Ja. Så vi tror en hellig ånd bare virker på møte hvor vi skal såkalt synge lovsanger og tilbe Gud på den måten. Vet du hva? Det er faktisk bare så mye det. Du ser ikke engang. Du skjønner at den hellige ånds nærvær er over hele. Det er den verste synderen der, det er den hellige ånd. Hvorfor? Jo, nå skal jeg si deg noe. Han venter bare på noen kristne som skal komme akkurat dit, og tale det som de burde si, så den hellige ånd kan skape det som nevnes. Jeg har lyst til å si til deg en ting. Derfor sier Guds ord, den som taler, taler som Guds ord, eller taler Guds vilje inn i en situasjon. Er du syke der, så må du jo tale om helbredelse. Du må da si at Herren rører ved vedkommende Jesu Kristi navn. Så for ikke hjelper om det er mye som skjer samme kveld, eller om det er dagen etterpå, eller neste dag. Først og fremst at folk kan bli rørt ved. Er det ufrelst der, så må jo du få lov til å fortelle ditt vitnesbyrd. Og da er det en hellig ånd. Da kommer det en hellig ånd, og skaper det som du forteller enda en gang. Noen har nok lurt på hvorfor jeg forteller historien min. Hvordan jeg sitter på en fyllefest, og hjembrente apparater står på ommen, og alt det her. Så kommer det inn en kar og sier jeg kan få noe sterkere. Jeg sier at jeg har kanskje nevnt dette her 1000 ganger eller flere ganger. Men vet du hva? Når jeg kommer med historien, og jeg legger trykk på den historien, hva Jesus gjorde der, så kommer den hellige ånd og tar tak i disse ordene. Hvor mange er det ikke som har blitt frelst ved vitnesbyrdet om hva Jesus gjør? Den samme atmosfæren som var til stede kommer enda en gang. En salvelse. Men så har jeg lyst til å komme med et sånt eksempel på det motsatte. Har du ikke hørt guttene som sitter og forteller om hva ulike ting, av vonde ting de har vært med på? Hvor de har gjort innbrudd, hvor de har vært med på voldelige ting. Og så kjenner du bare en annen type atmosfære som kommer. Ja, det er faktisk nyfrelste som har glemt at de har fått et nytt liv, som plutselig har sittet sammen med gamle kamerater og pratet om gamle livet sitt. Plutselig kommer den andre atmosfæren og griper fatt i dem. Og så blir de litt fristet på andre ting, fordi det er noe som bare tar tak. Hør nå, vi har med åndelige krefter å gjøre. Den hellige ånd er å sitte for at vi skal være overnaturlige. Ikke alminnelige, men overnaturlige. Ja, nemlig. Du skal kunne komme inn i et hus hvor det er fullt bråk i utgangspunktet. Folk kanskje ikke får sove om natta en gang.
Det er ting som vekker ungene. Det er atmosfære i huset hvor du kjenner formelig altså at det er en kald vind og guff som kommer. Hele familien sover dårlig fordi det hele tiden foregår noe i huset som ikke de kan forstå. Men så kommer du inn der, setter deg rolig ned og så sier du at det finnes en åndelig verden som du og jeg ikke ser. Hvor disse kreftene rår. Men så kan du få lov til å si følgende. Jeg har makt over det som er urolig her. Fordi i meg bor det noe som er sterkere. Den hellige ånd bor der. Men først og fremst er jeg her i Kristi sted. Kan du tenke deg at vi er blitt født på nytt for å bli en del av Kristus. Og der vi går så er vi hans utstrakte hånd og munn. Den hellige ånd virket da Jesus snakket. Da han bød, og det, så sto det der. Da Jesus sier til en lamme mann med lam arm, ikke sant? Strekk ut handa di, eller skal vi si Paulus, virker han med han også? Du skjønner, det er noe som beveger seg da vi snakker som Jesus gjorde. Da vi gjør hans vilje. Og igjen, når du forlater dette huset hvor du sa fred i Jesu navn, så kan familien ta kontakt med deg etterpå og si, wow, her er det fred. Og så kan du si, ja, jeg har makt over disse tingene i Jesu navn, fordi jeg er blitt en kristen. Så kan du legge ut om evangeliet, at alle dem som tar imot ham, gir Gud rett til å bli hans barn. Og så står det da, den salvelsen vi får i oss da vi blir frelst, den viker ikke unna oss hvis vi gjør Guds vilje, men faktisk øker på ulike måter. Det kan virke som han kommer og går, men han er alltid til stede. Og i det øyeblikk du snakker ut Guds vilje inn i en setting og situasjon, så er han der og dekker bord. Det blir som man sier. Folk som alltid snakker om sykdom, blir ofte sykere. Kommer aldri ut av den spiralen. Dem som alltid snakker om at Gud kan, er det bare snakk om tidsspørsmål før de er utfridd. Fordi de følger efter sin egen bekjennelse. Livet vårt, det er sånn at det blir som vi sier på mange måter. Så vi styrer seg tunga vår, sier Jakobs brev. Ta med den til slutt. Vi styrer seg tunga vår. Så da lønner seg ikke å si hva som helst. Snakk om hvem som helst. Men snakk om han som skapte livet og gi andre håp. Denne salvelsen som dere fikk av han, det blir i dere og kan. Vet du hva han sier? Kan lære dere alt. I mange situasjoner som du kommer i, så har du ikke visdom, men så kommer den der og da. Den hellige ånd lærer deg hva du skal gjøre. Så den treenigheten som vi snakker om, Faderen, Sønnen og den hellige ånd, er fantastisk hvordan hellige ånd er vår hjelper, og går i forbønn og hjelper oss i våre svakheter, samtidig som vi kan formidle Kristus. Amen. Nå er vi på Flisa, og vi står i Sion, i dette lille gamle lokalet som du hadde virksomhet. Vi er glad å se deg på beina igjen. Ja, jeg er glad over å være på beina igjen jeg også. Og det ligger mye takknemlighet. Jeg har hatt mange som har bedt for meg og for kona mi. For vi har vært hardt angrepet begge to. Men nå er vi på beina igjen. Halleluja. Du er veldig glad i Visjon Norge. Ja, det har betydd veldig mye for meg gjennom alle år. Jeg har faktisk vært med helt fra begynnelsen som partner. Og det har vært viktig for meg å vite at alle mine blir bedt for, vi blir bedt for som partnere, og vi får lov å stå sammen med andre som også har den samme visjonen, kan du si. Så ser vi, det blir jo sånn at vi får favoritter, og vi ser på den og den og den, de programmene som vi elsker. Og så blir det litt som når vi spiser fisk, hvis det er noe vi ikke liker, så kommer beina ut. Men vi tar
det vi har. Og den største skrekken i mitt liv er at vi skal få svart skjerm. Det må ikke skje. Robert, du og din kone var med og støttet oss helt fra begynnelsen av. Dere var på Visjon Gjestegård. Dere kom fast med brødsekker og så har støttet oss økonomisk. Ja, brødsekkene, vi jobbet jo på bakeri, så det er jo greit nok da å komme med brød. Vi kom med andre ting også. Vi følte en periode så var vi veldig mye med å jobbe inne der. Jeg jobbet sammen med deg, Svein, og vi jobbet på bygget der nede. Så vi har vært med og vært en del av Visjon Norge ganske lenge. 2014 så ringer jeg til deg fra Tyrkia. Da har du sendt meg en melding. Ja, det gjorde jeg, vet du, fordi at da, jeg var jo hjerteoperert i 2006. Og så kom det igjen. Jeg var hos legen, og han sa du er nesten dødsdømt. Du er så dårlig at du kan ikke bo ute i de dype skoger som du har gjort. Du må komme deg nærmere legen, for du har et veldig dårlig hjerte. Det sa jeg til Mr. Jonsen, og han sa langt ifra, du har ikke noe dårlig hjerte. Når jeg kommer hjem nå, så skal du være med meg, da skal vi til Vigra. Halleluja, og det ble Vigra, og det ble Ålesund. Jeg vet at du like etter telefonen hadde gått ut med motorsaga og begynt å skjære i skreven og prøve deg ut. Jeg måtte jo gjøre det. Egentlig så var jeg ikke i tvil. Jeg kjente meg en gang, Svein. Med en gang du tok autoritet. Og det kjennes så godt, så jeg trodde på det du sa, og reagerte på det, og takk og lov for det. Og siden har du dratt både her og der, og du står nå og støtter opp om denne lille pinsemenigheten her på Sion Flisa. Ja, jeg har jo vært mange ture med deg da, Svein. Og ellers så, nå har vi hatt et par år med litt tøffe prøvelser, men du vet, Gud er med igjennom alt, så jeg er glad for at ikke alt går bare sånn på slettmark. Vi får litt motstand, så får vi litt åndelige muskler også, og det synes jeg er herlig. Du sto midt i en prekestol på sykehuset, og så sender du meg en melding. Be om at jeg får salvelse, så jeg kan vitne for legene og alle de andre. Ja, du sa jo noe merkelig. Det er bare å åpne munnen, så du sa, har du den? Siste ord du vil si til folket? Jeg vil si at det er viktig i denne tid at vi støtter opp om de kristne kanalene. At det ikke blir svarte skjermer rundt, for det er det makten og myndighetene vil ikke. Nå tenker jeg, den åndelige makter og myndigheter, de vil ha all kristendommen nedlagt. Og det er det de strever for. Det må ikke skje. Vi støtter opp om hverandre som søsken. Alle sammen, det er viktig. Kjærligheten mellom brødre og søstre er viktig i denne tid. Amen. Der var vi tilbake i Studio 1. Flott med folk som får en ny giv i livet og blir rørt ved å legene hjelper til og sykehuset og så videre og så videre. Kjempefint med Robert Vi og hans kone. Vi har med oss her Anne-Karin Ekman. Hun skal orientere oss, vise oss, skal vi si det sånn. Velkommen. Ja, tusen takk. Webshop er jo et nøkkelord for Visjon Norge. Der selges produkter av ulike art. Ja, det gjør det. Og vi er jo veldig glad i Israel på Visjon Norge. Det er jo en av pelerne som er, og vi elsker Israel. Derfor så elsker vi også Israel-produkter. Ja. Og vi selger jo bøker også, og vi selger fantastiske kosttilskudd. Og vi får rapporter nesten hver dag om folk som er glade og takknemlige, og blir bedre, og kjenner en forandring etter at de har begynt å spise kosttilskudd. Så det er veldig, veldig moro. Mm. Når det gjelder Israels produkter, så du må jo nesten, det er ikke bare å ta fly til Israel i dag. Nei. Sånn at her er jo visjonen frem på å kan få lov til å levere varer. Ja, så det er jo fantastisk at vi kan få en del av Israel hit til Norge og inn i våre hjem. Så det er veldig, veldig artig da. Før vi begynner, hvordan er det å jobbe med webshop?
Jo, altså jeg synes det veldig, veldig moro. Det som jeg synes fantastisk, det den fantastiske kontakten med alle disse herlige menneskene som ringer meg. Og vi har så mange fine samtaler. Ja. Og så mye takknemlige mennesker, både for Visjon Norge, og de må bare si det at liksom hvor glad de for Visjon Norge da, og så har vi kjempefine samtaler. Og mange takknemlige også, som jeg nevnte da, for ei som ringte her om dagen, som hadde hårsjampo da fra... som jeg skal prate om, og bare sa, du må bare si det. Hun visste ikke at jeg skulle være her i dag, men du må bare si det til folk at den hårsjampoen er helt fantastisk, for den hadde hjulpet henne veldig mot problemer som hun hadde. Og sånn får vi altså mye rapporter og gode tilbakemeldinger fra folk som opplever det veldig med både med hudkremer og med... Ja, med disse produktene da. Så det gir meg veldig mening, og også kontakten, at vi kan få lov å oppmuntre hverandre og være til hjelp og støtte for hverandre. Og vi er jo en familie. Så bra. Ja. Det er med familie. Jeg kjenner, jeg elsker mennesker. Jeg elsker de som ringer, jeg elsker folk. Ja. Ja. Det høres veldig bra ut. Skal vi gå rett på noen produkter, sånn at vi på en måte er i gang bruker tida. Med det? Ja. Jo, nå er det jo sånn at jeg tok med litt salt, ja. Som jeg vil minne om. Da. Det er jo, vi har fått inn nye saltsmaker. Som dere vet, så er jo dette fra Dødehavet, Dødehavsprodukter. Og salt fra Dødehavet. Og nå har vi tilbud, hvis du kjøper tre sånne med salt, så får du en gratis. Og hvis du kjøper den andre pakka, der er det to med 450 gram, og to sånne kverner, dette er jo kverner som du har på bordet, så får du en sånn stor 450 grams gratis. Så vi har altså tilbud da. Dette er nye smaker med trøffel og hvitløk og dill. Så det er jo grilltider nå, og det er jo et nydelig salt, men det er ikke det at det er bare godt. Det er mer enn 21 mineraler sånn at du får i deg mineraler samtidig som du spiser salt. Mm. Så det er helt fantastisk. Ja, grilltid, da brukes krydder og salt. Ja, det gjør det. Så det er virkelig å anbefale det saltet fra Dødehavet. Og det er jo også, altså Dødehavet er jo veldig spesielt, for der valfarter mennesker. Det vet vi, at det valfarter mennesker til Dødehavet med hudproblemer og andre problemer, fordi det er så sunne, mye mineraler, og folk får hjelp med hudproblemer, og mye hjelp med ledd og alt mulig. Så det er jo bygd hoteller rundt der, så folk og sånne steder som du kan komme til. Mm-hmm. Så at vi får en del av Dødehavet hit, det er veldig, veldig bra. Jeg har badet der. Ja. Ja, jeg også. Fint. Ja. Ja, det er godt ikke vi ligger der akkurat nå, for nå kan vi heller få lov til å vise fram varer derfra. Ja. Ja, hva er det neste som du... Så det som jeg vil si da, det er jo at Monplatin heter den fabrikken, ja. Som gjør de produktene som vi selger i webshop. Mm. Og noen husker Kristin som var med oss i studio her. De har altså tre kategorier med DSM, med dødehavsmineraler, produkter, og så har de en spesielt en gull, gold edition.
det altså den fineste, det en litt sånn luksusvariant, og jeg har tenkt å presentere noen av dem i dag. Det mange som har prøvd den også, for jeg har solgt mye av det tilbudet som vi har hatt. Men de har jo alle da. Denne fabrikken, den ligger utenfor Haifa, og de har holdt på i mange år, over 20 år. Og Israel jo veldig, veldig nøye med kvaliteten på produktene. Og det gjort bare på naturlige ingredienser. Det ingen parabener, det ingenting, ikke noe dårlige stoffer. Ingenting som skadelige altså, for huden, som det kan være i sånne produkter. Hva du holder i handa di? Nå holder jeg i handa en body butter, som lukter helt nydelig. Og den bruker jeg hver dag. Den har jeg blitt veldig, veldig glad i. Og vi, som mange vet, så har vi et tilbud på denne bodybutteren, sammen med en lifting serum. Wrinkle repair serum. Dette går jo på engelsk, men det står på hebraisk også, men jeg glad for engelsken. Men, det ikke alle som bruker produkter som sitter og ser på nå. Fortell hva du bruker akkurat disse til. Ja, den jo en rik krem for å ha etter du har dusjet. Og nå jo mot sommeren, og da det fantastisk å smøre på seg en sånn god krem, som gjør huden elastisk og motvirker også rynker, utsletter, sånn at huden blir elastisk. Og denne rynkeserumen, den strammer opp i ansiktet. Og det en sånn pumpe som du bruker, og det var en dame som kjøpte, hun hadde den, så hun kjøpte den, så hun kom veldig fort tilbake, og du brukte opp, hun skulle ha en til, for den var så fantastisk. Men så sa jeg det at, ja, har du brukt den opp allerede da? Ja, hun. Så sa jeg, du behøver ikke ha mer enn å pumpe to ganger, sånn at du behøver ikke å bruke så veldig mye, sånn at den varer litt lengre. De fantastisk gode. Hun synes de var flotte, de der. Og dem jo altså 500 kroners avslag på en sånn pakke, de to. Det jo det som ja, vi har litt lyst til å gjøre, fordi at å sette ned prisen, da, vet du. For en sånn, den koster 699, og, eller den koster 799, den 699. Men du får begge for 899. Og sånn at vi setter ned, bare for at folk skal få prøvd disse veldig gode produktene. Da. Og så har vi fortsatt det produktet med dag- og nattkrem også. Det fortsatt på tilbud med 500 kroners avslag. Så det ganske generøst. Nå har jeg fått noen nye produkter som jeg vil presentere. Og det er altså en nakke, en hals- og øyeserum. Fordi at på halsen der kan man gjerne se at man får en del rynker. Da. Sier du det? Og vi flinke til å, som regel, til å stelle ansiktet. Så i hvert fall mange som bruker litt bra produkter. Men halsen og rundt øynene på de stedene som har litt sartere hud, der det ofte at det går i glemmeboka. Og sånn at den sletter ut linjer, og den... Så jeg skulle egentlig hatt litt sånn... Du, vet du hva? Du kan teste, vet du. Den absolutt kjempebra. Det en veldig, veldig god krem. Og så har du da fra Dødehavet, så har du den mødden. Det jo den jorda, eller det som nere i, langt, langt nere i Dødehavet. Mm. Og den har de jo gjort masse med kosmetikk, altså med sånne produkter, hudprodukter. For den legende, den full av
mineraler og A-vitaminer, C-vitaminer. Og disse, altså de her Gold-serien, det er gullserie. Og det heter den fordi den inneholder gull. Den inneholder biter av gull. Og derfor, det er derfor den er litt dyrere også. For det er en veldig fin, et fint produkt. Og den inneholder pulveriserte perler. Og ja, nå skal jeg lese litt på det arket her. Og den inneholder sort kaviar. Og sånn og A og E som påføres huden da, gjennom disse produktene. Så det er veldig, veldig fine produkter. Og det er det i den serien her, som det er sånn gull. Veldig fine. Så, og den mudden da, det er jo sånn som du har, det er en naturlig mudd fra Dødehavet, med høy konsentrasjon av aktive mineraler. Og den renser huden og balanserer nivåene av oljer og hjelper å utslette den naturlige aldringsprosessen. Wow! Endelig! Men jeg synes ikke det gjør noen ting med litt rynker. Vi skal aldres med verdighet, så du skal ikke bli fortvilet om du ikke har, kjenner at du ikke har, vil kjøpe det. Så det må du bare... Men jeg vil i hvert fall si at det finnes. Mm-hmm. Og nå har vi også et tilbud, et bra tilbud på disse da. Og den, for den her, for øye og hals, den koster 799. Koster den. Mm. Og så koster den 599, og jeg kan ikke noe for det, altså, at det er så dyrt. Så vi synes det er kanskje ikke det. Det er mye som koster mer, men ja. Men nå får du altså begge for 998. Så det er 400 kroners avslag. Wow! Så, og den heter Ansikt Luksus. Det er en pakke da, som heter Ansikt Luksus. Vi har gjort sånn en pakke for å demonstrere bare at hvis du vil kjøpe en sånn, og du vil ha den til presang, så kan vi sende med en pose og bånd. Så da kan du putte den oppi selv, og så pakke den. Det er derfor vi har de her. Så at hvis du kjøper produkter, og så sier at det skal være presang, så sender vi med pose. Eller så får du ikke noe pose da. Så bra. Vi skal få litt musikk mens vi setter varene på plass her. Vi må ha litt, vet du, og så er vi tilbake igjen. Takk til undertegnende, i hvert fall Johnson. Vi pratet med Anne-Karin Ekman i forhold til webshop, hva hun har av ulike ting. Og nå har vi vært innom ting som Johnsen kunne kanskje ha tenkt seg. For det er jo klart at til og med Johnsen ble eldre, men det er noe fint med det også. Ja. Det går an å få litt hjelp på vei. Ja da, der er en fin balanse. Ja. Hva vil du presentere for oss nå? Ja, nå vil jeg presentere hånd og fot luksus. Ja. Det er også da Golden Edition. Ja. Varianten med gull og pulveriserte perler. Og det er altså fotkrem og håndkrem. Mm. Og det er luksusvarianten da. I disse tidene som vi vasker hendene og vi spriter hendene. Og det er mange som får problemer med rød hud, og til og med sånn at det begynner å blø, sprekker. Mm. Og de kan du ha på kvelden, sånn at det, og ha på kanskje en vante eller noe sånt, og så at det leges. Men smører godt inn på kvelden, så den leger seg under natta. Sånn at de er fulle av mineraler da, og vitaminer. Sånn at, og den hjelper da og holder huden elastisk, og har disse protein fra quinoa og granateple. Det er bare sånne fine saker i disse produktene.
Så det er fantastisk og flott fotkrem. Dette er luksusvariant. Og de to her er nå på tilbud med 100 kroners rabatt til 568. Og det heter fot og hånd, eller hånd og fot, luksus. Så hvis folk ringer inn nå, så er det viktig at de sier fot? Ja, fot og hånd, ja. For eksempel, hvis det er det de er ute til. Eller pakka med hånd- og fotkrem, eller pakka med hals og sånn dødavsmød. 558, ja. Ja, så man kan ringe inn på 32 21 13 13 i kveld, om du vil det. Og du kan altså også sms'e produkt til 2434. Og så si hva du vil ha. Hvilke produkter du vil ha. Det går fint. Eller så kan du ringe 32 21 13 14 da, på dagtid. Det er bra. Det er bra å få møte deg på dagtid. Ja, det er sant. Og så har vi en hudbehandling. Nå er det sommeren, og vi har noe her som vi har snakket litt om før. Og det er en aloe vera gelé. Wow. Og den har jeg prøvd selv på myggestikk og kløe. Og den er kjempefin. Og jeg prøvde den på mannen min, fordi han var ute i sola og hadde tatt av seg på overkroppen i 2 timer. Og var knallrød. Han hadde så vondt. Nei, men det er ikke noe problem, sa jeg. Jeg har aloe vera gelé. Nei, men det funker ikke, sa han. Nei, vi får se da, sa jeg. Og etter en liten stund, så sa han, ja, den der aloe vera geléen, den funket, sa han. Så den er veldig fin på sår. Altså, det er en behandling. For aloe vera, det er altså legene og... Den kjøler og lindrer ved brannsår og insektbitt og hudirritasjoner og rødhet. Sånn at det, og solbrent hud. Mm. Så den er veldig, veldig fin. Den koster 149 kroner. Og så har vi en salve også, som er legene, som er altså en behandling, legene er kanskje farlig å si, men det er en behandling, og den heter salve med mødd og mineraler, men på engelsk så heter den skin relief krem, altså at den hjelper. Lindrende. Lindrende, ja. Og den også er for sprekker i hendene, og den også kan du smøre på natta. Veldig, veldig legende, altså. Den inneholder mange varnøtter, og den inneholder aloe vera. Og A-vitaminet stimulerer produksjon av uttørring, og vitamin F forhindrer at infeksjon og betennelse, og vitamin E stimulerer sirkulasjon, og antioksidantene H og B mot psoriasis og eksem og svært tørr hud. Så den her, Skin Relief Krem, den er for problemhud. Så det er veldig viktig, og hun som jeg kjøper av, hun snakket om dette at folk har kontaktet henne og vært så glade og lykkelige, fordi de har fått hjelp med problemhud, altså psoriasis, og en på jobben hennes, blant annet, som fikk veldig godt resultat av den. Og bare den salva koster 299. Så det er svært lindrende saker du snakker om, til ulike behov. Ja, ja, det er det. Og det er spesielt, og nå har vi et lite tilbud på de to sammen, da. 50 kroners avslag for dem. Produktene, det er DSM, Dead Sea Minerals. Så dem er litt rimeligere produkter. Ja. Så bra. Aloe vera har jeg brukt i mange år, og det er noe av det beste gelé. Ja, det er fantastisk. Ja. Vi har her, så har vi... En med nektar.
Og den er, hvis du vasker ansiktet, den her bruker jeg selv hver morgen og hver kveld. For jeg har ikke vært så nøye med hva jeg har vasket ansiktet med. Men så har jeg hatt en annen, som jeg har likt bare sånn passe. Men den har jeg forelsket meg veldig. Og det er en ansiktsvask som du vasker av sminke med, og vasker ansiktet med morgen og kveld. Mm. Og den synes jeg er veldig god før jeg har på den Skin Repair. Og så har jeg på nattkrem på kvelden, og dagkrem på morgenen da. Nå skal vi se, jeg har en fuskelapp her. Hvor mye den koster? Den koster 299, gjør den. Den er ansiktsvask å vaske ansiktet med. Er det sånn at det her er mest for damene, eller? Nei, det er vi selger til mange menn. Ja, menn kjøper. De har nok blitt mer bevisste, tror jeg. Og hva de burde bruke. Ja, jeg tror det. Ja. Ja. Her har vi en krem som er for å tørre ut huden. Hvis du har problemer med feit hud, du har problemer med akne, kviser, så har vi en som hjelper veldig mot sånne saker. Og kanskje du har barnebarn, eller det er jo mye ungdommer som... som kjøper den også, som har problemer med feit hud og kviser og sånne ting. Da. Men den er også sånn som leger, for dødehavsmineralene, de leger. Det er så rikt på dødehavsmineraler og vitaminer, sånn at den hjelper veldig. Så den selger... Så huden repareres litt? Ja, den tørker ut. Løpet av kort tid, så den har du på kvelden, og så tørker den ut og vasker av på morgenen. Ja. Sånn er det, vet du. Det er veldig fine produkter. Det er liksom, ja, som gjør noe for deg, da. Mm. Vær så god. Det er, du har en del å gå på her, ser jeg. Ja, vi har mye bra. Og så har vi en øyeserum som er bare for rundt øya, og det er den koster 309 kroner, og den det er et øyeserum med vitamin C og dødehavsmineraler og kamomillte og grønn te, og den er reparerer, altså den er veldig fin å ha rundt øya da, der som gjerne får en del rynker og sånn. Så den er veldig, veldig, veldig god. Den er også selger vi mye av. Har du noen liter med den? Nei, det har vi ikke. Det er en liten, sånn eksklusiv, fin sak som du ikke behøver mye av. Det er litt av pumpe. Ja. Som du behøver bare litt å dytte på rundt øya. Ja. Så den er veldig, veldig fin. Mm. Ja. Vi har også fått noen sånne små nye saker her. Og det er rett og slett, de er så små at du ser dem nesten ikke. Det er altså sånn leppepomade. Og det er kokos, det er ren kokosolje, tror jeg. Det smaker kokos, eller lukter kokos, og er til å ha på leppene. Ja, nå har jeg fått. Så den prøvde jeg, den synes jeg var veldig artig. Og det er med jordbær-smak, og det er kjempekoselige presanger, liksom. Ja. 69 koster en sånn. Og den kan du jo fylle igjen, tenkte jeg. Ja. Når den er tom, kan jeg jo bare fylle på. Jeg har jo kokosolje hjemme. Ja. Så jeg kan jo bare fylle på den på nytt igjen, tenkte jeg. Den er jo så søt å ha med seg. Lett å ha med seg i veska eller i lomma nesten. Og veldig populær til ungdom. Å ha med seg, og legge ved kanskje blomster eller noe sånt. Hvis den skal gi en liten presang eller noen ting til noen ungdom. Eller bruke selv. Og kokos er jo kjempefint på...
Så det var de to sånne små, små da. Og så har vi altså fått inn solkrem. Den styrke 50 i beskyttelse, så den er... da får du ikke mye sol på deg da. Nei. Så, men noen behøver det også. Så da skal dere bare vite at vi har solkrem styrke 50. Og det trenger du egentlig det i dag? Altså, det er veldig forskjell på mennesker hvordan vi bruker solkrem. Mm. Jeg bruker bare kokosolje på hele kroppen. Sånn jomfru... økologisk kokosolje. Det smører jeg meg på når jeg skal ut i sola. Og det tror jeg det er mye av her i denne. Kokos, jeg vet ikke. Men i hvert fall, dette er veldig individuelt. Noen bruker masse beskyttelse, og noen bruker mindre. Ja. Så... Vi må straks inn og ta en liten pause, men vi er jo snart tilbake selvfølgelig. Nå skjønner du at du kan ringe inn på 32 21 13 13. For eksempel, og snakke med noen av telefonvaktene, og så kan du bestille noe av disse tingene som allerede er nevnt. Så benytt anledningen når du har den. Vi er straks tilbake, så vi setter over til litt av det som vi snakker om her. Reklame, vær så god. Visjon Norge får opp til 700 henvendelser om bønn per kveld. Men Svein Linseth blir aldri lei av å be for folk. På søndag vier han hele studio direkte til bønn. Les mer om bønneprogrammene på visjonnorge.com. Der var vi tilbake, og vi sitter her med Ann-Karin fra webshop. Og det er veldig interessant, fordi at... jeg vet, kanskje hadde jeg brukt litt sånn og sånn her og der, så kan det være at aloe veraen, eller som alltid har blitt kalt en lindrende plante til mange ting i huden, som alltid har vært der, kunne ha hjulpet Jonsen enda bedre. Men heldigvis, de siste årene så har jeg oppdaget at det finnes noe i aloe veraen, og andre snakker om havsaltet. Det finnes noe i Dødehavet som ikke vi har kjenner hjemme hos oss. Her er vi i hvert fall å få høre litt mer. Ja. Ja da, når vi snakker om legene, så er jo det vi mener at det kan hjelpe huden. Ja. For vi kan jo ikke garantere, og alle hudtyper er forskjellige, ja. Og vi kan reagere forskjellig på det. Men det kan hjelpe mange, og det har hjulpet mange med visse produkter som aloe vera og disse sakene som vi har pratet om. Ja. Så spennende. Ja. Ja, da har du noen... da har vi enda mer for føttene, og det er en fotbøtter. Det er altså en rik fotkrem, veldig fin, som behandler hard og sprukken hud under føttene, og gir sunn hud og nøytraliserer lukt. Det kan den gjøre. Og den er full av da dødehavsmineraler og etriske oljer og planteekstrakter, som bidrar til å forsterke huden også. Og den inneholder sheabøtter og bukkehornsfrø. Og den er jo kjempefint, det bokhornsfrø. Ja. For det er, kan være betennelseshemmende og har mange andre egenskaper. Og treolje har en antibakteriell funksjon også. Så man skal massere den her inn på rene og tørre føtter, hvis den har problem med føtter da. Og den koster 149 kroner. Så det hjelper så du kan få litt mjuk hud igjen nå, da, kanskje? Litt ja, sånn, altså det tror jeg at den gjør. Og den som sagt er et sånt, det er altså også havtorn. Du vet, de gule bæra som er fulle av C-vitaminer i havtorn i denne her. Så den gleder jeg meg til å prøve. Det er nye produkter for webshop. Så det er litt moro da. Mm. Og så har vi en kroppsbøtter, anti-aging body butter. Og den har vi vært borte i før, og den er veldig populær.
Og den inneholder jo da rose og nyper. Og den er veldig, veldig god og rik å ha på seg. God nå på sommeren, vet du, som det er ute i sola også. Deilig med noe godt. Og den er jo da, koster 249. Og nå er jeg inne på litt rimeligere produkter, som er veldig, veldig bra. Nå har vi snakket om luksusserien her, men disse også er kjempefine. Sånn at de er vel verdt å prøve. Og mange har prøvd, for vi har solgt mange av dem. Og her har vi også dusjsåpe, som vi har vært borte før. Og vi har shampoo, hårshampoo og hårbalsam, som vi har solgt masse av. Og den inneholder jo da, som sagt, dødehavsmineraler. Og sånn som hun dama som var overbegeistret, disse bruker jeg nå daglig, og jeg er veldig fornøyd. Men enhver må prøve. Så jeg er veldig, veldig fornøyd, men jeg synes både balsamen og hårsjampoen er veldig, veldig fin. Og som hun dama som sa her for 2 dager siden, hvor fantastisk fornøyd hun var med den hårsjampoen. Og det er veldig moro med tilbakemeldinger, synes jeg. Veldig gøy. Og de her, vet du, har vi presentert før. Og vi bruker jo å vaske hendene nå. Og jeg ble veldig positivt overrasket. For jeg tenkte såpe som såpe. Men den var kjempefin, synes jeg. Og den er rik, og den er med granateple. Så det er en vanlig såpe til hendene, da. Ja. Så den var... Og så har vi, for deg som vil ha noe i ansiktet, som har en... som er veldig, veldig bra, vil jeg presentere gulrotkrem. Den koster 159 kroner. 159, og den er kjempefin. For deg som kanskje ikke vil bruke penger, eller kanskje ikke har, så er den gulrotkremen er jo helt nydelig. Full av A-vitaminer og dødehavsmineraler. Og den selges masse av den gulrotkremen. Så den er vel verdt å prøve, faktisk. Og her har vi også en som er for problemhud. En mykgjørende krem med melk og honning og propolis og dronninggelé. Kjempefin krem. Så hvis du har problemer med huden, så kan du gjerne prøve den her. Og den koster 199. 199 kroner. Så jeg er veldig glad for det at det finnes også produkter som i den prisklassen, det er det som er så bra. For da kan man legge seg på et nivå som passer en selv. Sånn at den kan ha noe fint på huden og noe bra, for alle disse produktene da inneholder disse dødehavsmineralene som tilfører huden næring og gjør den frisk og ny igjen, kan gjøre da. Så enhver må teste det og finne de produktene som... Men det at vi er litt forskjellige og sånn, Ann-Karin. Ja. Det gjør jo at den ene kremen kan fungere for Per, og den andre for Paul. Akkurat det. Så derfor så sier jeg alltid at en må prøve ut selv hva som fungerer best. For i utgangspunktet så kommer du ikke med et mirakel, men du kommer med lindrende kremer, eller ja, ting som huden trenger. Ja, sånn er det. Og det som er veldig moro å vite, det er at det er en høy kvalitet på det. Ja. Det har vært solgt i mer enn 20 år, og selges veldig mye. Og det er mye ute på markedet fra Israel som er veldig, veldig bra. Og det synes jeg er moro. At vi kan støtte opp om Israel også,
og støtte opp om Vision Norge og få noe bra til huden. Så Veldig bra. Vi går jo imot slutten. Ja. I hvert fall vi to i sammen her i studio igjen, men hva er det du vil si til slutt da? Ja, jeg vil si det at Jesus elsker deg akkurat sånn som du er. Mel uten rynker og mel uten kremer. For det er Jesus som er veien, han er sannheten og han er livet, og han betyder mest for oss. Men jeg tenkte på det med Ester, ja. Dronning Ester. Kom jeg til å tenke på før jeg skulle hit. Og før hun skulle bli dronning, så, eller når hun skulle presenteres for kongen, så gikk hun gjennom et halvt år, 6 måneder, av bading i oljer og dufter og kremer. Så jeg tenkte det at yes! Det passer. Jeg tenkte på at vi er dyrbare for Gud, og jeg tror at Gud unner oss godt. Og jeg synes det var så moro. Det var en dame på 92 år. Ja, hun skulle ha de beste natt- og dagkremen. Hun skulle ha den fineste. Og jeg tenkte, her er det liv. Her er det liv. Hun skulle ha det beste. Hun skulle bli fin, og hun skulle lukte godt. Og hun, altså man kjenner, det er noe i det også, at vi er verdt det, for vi er Guds døtre, og vi er Guds sønner. Og så, tusen takk, Ann-Karin Ekman, fordi du kom, fordi du presenterte disse varene. Som sagt, ingen mirakel kanskje, men lindrende og hjelp til deg som har litt, alle har vi ulik hud, men alle trenger vi. Noen kremer, for vi bor i Norge hvor det skiftes veldig med temperaturer, og i kulla trenger vi spesial. Ja, det er sant. Og hvis ikke, så får vi merker av det senere. Ja. Vi skal nå få lov til å møte et par, eller vi sier møte mann i huset først, som har flyttet hit til Norge, vært flyktninger, kommet fra krig, og jeg traff dem på Flisa, og så fikk jeg lov til å snakke litt med mannen, og så fikk jeg høre kona synge litt. Og jeg tenker, det er mange fine typer som kommer til landet vårt, som har ressurser på ulike måter. Den ene kan synge kanskje, den andre kan være med. Mange av dem er flinke i mange ting. Så jeg gjorde et kort intervju. Vær så god. Million heter dem. Million. Du har kommet fra Eritrea. Ja, jeg kommer fra Eritrea. Var det krig der? Ja, det er før er krig. Nå er stille og rolig, men før er krig. Da jeg kommer til Norge. Du måtte flykte? Ja. Du ble en kristen etter hvert? Ja, da jeg fikk kristen i Norge, da jeg bor i Norge. Jeg er kristen. I dag bor du på Flisa? Ja, i dag bor jeg på Flisa, ja. Du har familie? Jeg har familie. Jeg har kone og 2 barn. Og du inviterte oss i dag på kaffe? Ja, fordi vi inviterer dere. Vi vil ha med oss drikke kaffe og spise. Hvordan er det å bo i Norge? Det er veldig fint. Norge er veldig stille og rolig. Det er veldig koselig å bo i Norge. Du slipper å frykte? Ja. Hvordan er det å... dere har 2 barn? Ja. Og dere er i ferd med å få 1 barn til? Ja, 1 barn til. Vi skal få på august. Ja. Og det kan bli jente? Det blir jente, ja. Så vi er veldig glad. Gud gjør det til oss veldig mye. Takk Gud. Det sto TV på da vi kom inn i stua. Ja, hva var det du så på? Det er Singen Kristian TV. Ja. Ja. Så dere får kristen TV på deres eget språk? Ja, det er amerisk språk. Egentlig kona min snakker amerisk. Og jeg snakker amerisk og tigrenisk.
Vi ser begge deler. Du er glad i Jesus? Ja, veldig glad i Jesus. Alltid veldig glad med Jesus, jeg. Lykke til. Takk. Gud er kjærlighet. Det var ikke naglene som holdt Jesus til korset. Det var hans kjærlighet til deg og meg. Jeg har lyst til å... Jeg satt og så på noen steder. Her er bare... Wow! TX Encouragement kommer på Visjon Norge. Er du klar? Yes, jeg er klar. Og ikke bare det, men jeg har Ture Eriksen med meg her. Velkommen. Halleluja. Takk. Dere, nå så vi jo begynnelsen på noe program som dere kom med. Ja. Klokken 11 allerede i kveld, altså i dag. Det er premiere. Premiere. Jeg er nervøs. Klokken 23.00. Ja. Du, fortell oss litt om hele saken. Noen lurer på om dere bare er sjåver og står på, men det er litt mer med i spillet her. Vi gjør ikke det. Nei. Det her, TX Vikings, er jo reist opp for å være en innhøstningsmaskin i den tida vi nå lever i. 2020. Vi har holdt på 16 år. Og innhøstningen har det blitt. Det har blitt ca. 70 000 som har sagt ja til Jesus. Og så har vi nådd ca. par millioner som har hørt. Dere har vært over... Vi har reist i hele Europa og Midtøsten og gjør det fortsatt. Også en god del i Norge, selvsagt. Dere er innom muslimske områder? Ja, på Vestbredden og i Egypt eller Nord-Afrika. Ja. Dere forkynner samtidig som dere gjør disse ekstreme sportens... muskler, viser det frem de? Altid, uten unntak. Ja. Vet du, det hele showet, vet du, det er bygd opp på masse ulike stunts, da, som blir verre og verre, og du må sitte på tuppen av stolen, og det blir mer og mer spennende. Men alle de stunta vi gjør, vet du, det er i relasjon til evangeliet, så de får en symbolikk fra Bibelen foran hvert stunt vi gjør. Og så mellom der så putter vi inn autentiske love stories vitnesbyrd da, 3-4 i løpet av et sånt show. Og så avslutningsvis da, så forkynner vi det enkle evangeliet om Jesu Kristi kors. Det er en himmel å vinne og en helvete å unnfly. Og så tauer vi inn, og så deler vi opp ettermøtene ofte i 2 eller 3. Frelse først, helbredelse. Og så hvis det passer seg, så har vi åndsdåp. Evangeliet, er det for tøffingene? Evangeliet er for alle, vet du. For så høyt har Gud elsket verdens vei. Du er jo evangelist, så han sendte sin enbårne sønn for at ingen skulle gå fortapt, men ha anledning til å få evig liv. Du er vist evangelist, du har hørt, ja. Halleluja. men hva sier folk? Når dere opptrer som dere gjør, hva skjer egentlig? Hva sier folk? Altså, det er masse folk kommer for å få et godt event eller show og sånn. Når vi er på skolen og inviterer til en show her, så er det mange som kommer av nysgjerrighet eller for å se et show eller sånn. Ikke først og fremst for at Jesus kommer til å møte dem der, men det er nettopp det som skjer, vet du. Mm. Så den vise fanger sjeler. Rett fra ordspråkene. Du, det har en historie at du sitter her i dag. Det begynte en plass. Ja. Hvordan ble du en kristen? Ja, si det. Jeg var jo oppvokst i et
hjem hvor pappa var alkoholiker. Det var mye verbal utagering. Og som liten gutt så gjorde det meg utrygg. Videre så utviklet jeg depresjon. Og avslutningsvis så ble jeg suicidal, eller en typisk selvmordskandidat. Fordi at den mentale helsa ble en sånn forfatning, så jeg søkte etter en vei for å bli kvitt smertene da. Så en løgntanke kom til meg, altså, ja, ta livet, det er lurt, da forsvinner all dritten. Men da jeg skulle ta livet, da fikk jeg mitt første møte. Og da sprang jeg opp. Det var nede i skogen der foreldrene mine bodde på den tiden. Der skulle jeg gjøre det, det fatale som ikke skjedde. Der jeg fikk mitt første møte, og så sprang jeg opp fra skogen, inn i hjemmet der mamma og pappa bodde. Og så tok jeg tak i den bibelen som jeg var forbanna, som jeg fikk til konfirmasjon. Og kjære onkel og tante som var frelst. Du snakker om møte. Hvem møtte deg? Hvordan var det her ettersom du springer opp og tar bibelen? Ja, jeg fikk oppleve en varme, en fred der nede, ja, vet du. Du sa ja til Jesus? Ja, jeg sa ikke ja til Jesus der, men jeg møtte noe der som, ja. Som forandret meg fra å gjøre det fatale til å begynne på en vei hvor Gud begynte å lede meg. Mm-hmm. Og så skulle det gå en tid, jeg ble russ, og så ble jeg med opp på Sandgrunn i Kongsvinger. Hvor Philadelphia, Fredrikstad, Sarpsborg og Sion Selbaks ungdommer var, sånne gærne pinsevenner. Og så ble jeg med fru Ferger og, i en liten gul Civic opp dit, og så var det møte der, da, og så begynte ånden å virke der, og jeg har aldri opplevd så før. Det er litt rist, og Gud var på deg, ikke sant? Så da tok jeg mot Jesus på ordentlig. Så bra. Så man må jo fortelle seerne det da. Da var det en pastorspire der da, som nå er min pastor i Philadelphia Fredrikstad. Han Carl Axel Mezzoni. Og der lå jeg under Guds kraft av denne sagt. Og han passet veldig på, vet du. Så han sa til meg, han trøkte meg nesten ned i benken. Si Jesus, si Jesus. Og jeg tenkte, slapp av, jeg er frelst, jeg skal ikke stikke av. Det var til deg, Carl. Kanskje det var til noe flere også. Ja, ja, dette er jo svært spennende historie som vi nå hører. Og det sitter jo mange rundt som tenker, nei, jeg kan ikke bli en kristen. Jeg har jo sagt det, og jeg har sagt det, og jeg har gjort sånn, og jeg lever sånn og sånn. Og jeg orker ikke bli som henne eller han. Men du ble ikke som noen, eller? Nei. Altså, når Norby blir frelst, da, så starter en prosess. Du blir jo født på ny. Du får en ny ånd, ikke sant? Tomheten forsvinner. Og så evigheten er lagt ned i alle menneskers hjerte, står det, vet du. Og det er det. Og så begynner en prosess ut fra det, og du begynner å bli opprettet i sjelen din. Og når du blir det, vet du, så alle er jo nydelige mennesker. Det er ingen som deg og meg, Svein. Vi er flotte. Takk. Og når alle de skadene av det, når den hellige ånd tar tak i det og bygger oss opp igjen, og såret gror igjen og sånn, forkastelsen forsvinner, all den avvisning vi har opplevd, og alt det verbale jeg har opplevd forsvinner, da blir du en veldig glad person, vet du. Og jeg, de siste årene jeg hadde med pappa, vet du, på tross av alt det jeg følte han gjorde urett mot meg, da. Jeg kan sitte på gutterommet sammen med pappa, vet du, så hører pappa si, du tror ikke jeg tenker du, gutten min, sa han. Og så han tok imot Jesus, vet du. Så flott. Ja. Det skjer altså noe rundt oss når vi blir frelst og er tydelige. Ja. Det gjør det. Så bra. Men dette med TX ble hjertet ditt etter hvert. Ja, det ble det. Jeg må føye til det at når jeg var ganske opprevet og ødelagt når jeg ble frelst da, ute i verden der, og ja, det var pubber, det var venner der, og det gjorde ikke noe godt med det da. Men når jeg ble frelst, da trodde jeg alle kristne var engler, vet du, og nå kan jeg slappe av, nå kan
Det var snille og så deilig. Ikke for sjelefred på den måten også, i sånn setting, fellesskap. Og. Men sånn var det ikke da, så jeg hoppet jo fra menighet til menighet. Og. Men så i 95 da, så kalte Gud meg til å gå på bibelskole i USA. For jeg har gjort et kunststykke å få sparken i en bibelskole da, i ungdom i oppdrag. Sånn DTS, disippeltreningsskole. Men Herren, han gjorde det om igjen, vet du. Men nå sendte han til et annet kontinent, til United, der Donald og alle de andre her. Så der kom jeg gjennom da. Og så, der var jeg på en DTS som hette Mobile Radical DTS. En mobil radikal disippeltreningsskole. Og der, en del av opplegget der var at vi skulle være support staff da. Sånn hjelpere for et team da, som heter Team Destiny, som senere skulle bli Team Extreme, som vi er en del av nå. Vi er 20 team nå. Og der var det en som heter Kevin Stark, som er TX-papa i dag, som startet det hele i 96. Og han sier til meg når vi var sånn support staff da, så sier han, for vi trenet litt, vet du, møtte den på helsestudio og greier, vet du. Så da var vi litt lettkledd, da, singlet og sånn, og så litt muskler og sånn, vet du. Så sier han til meg, you should start a team like this in Norway. Så sier jeg til han, hey man, in Norway, we don't mix sports and Christianity, sa jeg til han, vet du. Og så var det en annen på den DTS-en, en som heter Gord White, en profet fra Vineyard i Kanada, tror jeg. Så han begynner å profetere over meg en dag der, vet du, en dagsesjon der. I can see you, a young age, you jumped the fence, and it was a praying grandmother. Jeg så deg i ung alder, at du hoppet over muren og stakk av, og jeg ser en bestemor som ber for deg og sånn. But now, says the Lord, men nå sier Herren, I will send you to a sports ministry. Så da var ikke han Kevin fra månen da. Da er jo resten historie. Så kom jeg hjem da og lot det der være, og så plukket Herren fram til den dagen han skulle sende meg ut. Det var i årsskiftet 2003-2004. Og da traff jeg min første makker, min første nestleder da, Alex. Jeg var på inn på Maxbo, han var på vei ut, så bare peker jeg på ham. Alex, er du klar? Yes. Da startet vi med show på Østerbo, en veldig spesiell dato, 22. juli, men det var i 2004. Da gikk det meste feil av hva som kunne gå feil. Det var et møte på 3,5 timer, ikke for at det var veldig sterkt, men at alt gikk gærent, alt rasa. Og det ble jo 6-7 som sa ja til Jesus da, men... Ja. Men dere hadde det veldig klart hvordan dere skulle ha det i forhold til innbyggelse, frelse og at folk skulle få forkynning, altså. Ja, nei, det der har utviklet seg etter hvert også. Den første tida så var det mye prestasjon egentlig, og det var om å få tak i folk med svære muskler og tunge løft og ja, gærne historier og sånn, men i mars 2006, husker jeg, da fikk vi første tiltalen av Hellige Ånd i tjenesten. Da fikk vi ordentlig tiltale. Slutt å gå i egen kraft. Len dere på meg, den Hellige Ånd, så skal jeg gjøre det. Og da slapp jeg ned skuldrene, og så begynte vi å få et løserord eller et åpningsord foran hvert show. Og så lot vi oss navigere av den Hellige Ånd i showet. Og da ble det sus i serken. Og på det første møtet der da, det tror jeg var, hva heter det for noe, på Sørlandet der. Den første by, Lillesand var det. Da var det 250 frelsesøkende der. Halleluja. Helt utrolig. Ja. Helt utrolig. Det var jo fantastisk da. Jeg tenker... Det er ingen av menighetene rundt omkring som har 250 søkende. Da. Så jeg tenker bare om de fikk sagt ja og fikk en berøring der og da, så er det noe de aldri glemmer. Men du åpner ikke hjertet
smerte til en person sånn i egen kraft, vet du. Det 250 frivillige som velger å si ja til Jesus. Og religiøse hylekorer kan mene hva de vil om det, men de bekjente Jesu navnet på den kvelden. Jeg har ikke ansvar for alle menneskene. Du og jeg som evangelister, vet du, kan ikke starte menighet på hvert sted vi er. Det et samarbeid i den hellige ånd, det. Jeg håper at du ber til vår far i himmelen at han kan sende arbeiderne ut. Det jo noe av det her med dem. De arbeider i Guds rike. Men samtidig så trenger vi mødre og fadere. Vi trenger åndelige mødre og fadere som virkelig kjenner nøden for å vil være med å bygge i denne tida her. For da kan dere følge efter dem i stedet for at de skal følge til deg. Så kan du bygge på dem som akkurat har tatt imot Jesus. Dette er nok noe nytt å tenke. En måte å tenke på i Norge, men det sikkert flere som har fått tanker om det, men som ikke har tort. Men hør nå, Guds rike er det vi som har blitt satt ansvar for her nede. Vi må formidle og bruke de ressursene vi har, og gaver, tjenestegaver. Ingen er like. I dag ser du en langhåret og en med litt kortere hår. Han har Så har vi forskjellige tjenester på tross av at vi forkjenner ordet og en type evangelist, begge to. Veldig bra. Jeg tror at vi får litt musikk nå, og så vi straks tilbake. Du har drevet med misjon i mange år. Ja, det i februar 1996, så jeg startet å dra til Polen første gangen. Og det blitt 109 turer etter det da. Oi. Så det ligger jo fortsatt på mitt hjerte. Det har vært litt vondt at de ikke har kommet dit ned for å hjelpe trengende. De har det mye vanskeligere faktisk der enn vi har i Norge. Mm. Har ikke den økonomiske sikkerheten som vi har. Hvor er det du har hatt ditt arbeid? Det i området fra Svinorce spesielt og oppover mot Gdansk-Gdynia. Innover også til Stetsjin. Så det en trekant av landet, kan du si, en halve øy der oppe som er. Koronaen, hva har det gjort i situasjonen? Nei, for mange der nede så det jo helt tragisk, for de har ikke den økonomiske sikkerheten som vi har. Og mange har mistet jobben sin, og de som har mistet jobben har ikke noe økonomisk garanti fra myndighetene som vi har i Norge. Firmaer og sånne ting. Og det har vært veldig vanskelig på grunn av at skolen har stengt. En del skoler der det slik at unga får et varmt måltid mat midt på dagen. Og for de fattige det en tragedie. Da de har lite penger i tillegg og ikke får sosial hjelp. Veldig lite. Koronaen, tror du den kan ha gjort noe annet med andre mennesker? Noe som kan virke positivt i forhold til evigheten? Ja, det synes jeg. Så mange mennesker som spør om forbund på Facebook, jeg tror ikke jeg har vært borte det, som etter det. Jeg tror jeg kunne ha søtt hele dagen og bedt for folk hvis jeg hadde virkelig satt meg ned for å gjøre det. Men jeg bruker som regel en time og halvannen, tenker morgenen, og leser Bibelen og svarer på både de som ønsker forbund og henvendelser på Facebook med forskjellige ting. Så jeg tror at mange har oppdaget det, at det slutten på denne tidshusholdningen. Uten at han nesten klar over det. Men noen sier at det må vel være snart slutten på denne tida her, for det skjer så mange rare ting. Hvor skal vi gå hen? Nei, da får vi si som det står i Bibelen. Hvor skal vi gå hen? Du har det evige livets ord. Så vi må gå til Jesus. Og jeg håper mange gjennom det som har skjedd, virkelig har tatt seg tid til å lese mer i Bibelen. Og noen ufrelste har sagt av meg, at det må vel stå om dette i Bibelen nå. Ja, så det gjør det. Jeg tenker bare på det som står i Åpenbaringen 3:10. Der står det at fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet, vil jeg fri deg ifra den kommende vrede. Her er noe å tenke på. Og til oss skal det ikke nå, vi skal bare se det, står det. Så jeg har aldri vært engstelig for det som har skjedd med korona og smitte og dette her. Følg meg trygg.
Da det kom, så sa jeg til Jesus at jeg stryker åndelig talt blodet på mine dørstolper og dørtre, både for hjem og familie og eiendom og biler. Alt har gått bra. Jeg kan stole på Gud. Lykke til videre, du og hele din, ditt hus. Lige så, Svein. Det er godt å ha noe som aldri gir seg. Og vi ser noen, skal jeg si, aldrende menn. I hvert fall noen som holder ut om det er 60, 70, 80 og 90 år. Og de står der, forkynner fremdeles, synger fremdeles. Ja, jeg må si jeg har respekt for det. Jeg har respekt for de som står og løper, om de føler på den ene eller andre. Ja, det kan komme inn at ikke du er like ledig og lett som en katt. Men hva gjør det da, hvis du kan bruke munnen? Hvis du kan bruke gitaren? Hvis du kan likevel gjøre gode gjerninger? Bevege deg? Wow, det er det vår Herre har sagt. Gå i ferdelagtige gjerninger og så videre. Jeg sitter med en interessant kar med langt hår, Ture Eriksen. Og veien, altså, du har jo vært prøva i forskjellige ting. Vi er jo inne i koronatid, og du sier at det har på en måte vært en fin tid med nære familierelasjoner og sånne ting. Du ble trua til det, på en måte. Ja, det startet jo ikke så hyggelig da. Du gikk, lønna det gikk fra 100 til 0, og så måtte du en tur på NAV. Og så ble jo lockdown på hele ministeryen. Du fikk ikke reise noen plass, for at det er begrenset antall. Eller en periode så var det ikke antallet helt tatt. Men det som var positivt da, at du har fått mer tid hjemme til familien, til barn, og kommet tettere på, det har vært flott. Amen. Ordet kreft, det er et uttrykk, og det er mange som har vært berørt av den sykdommen på ulike måter. Også du? Ja, jeg har hatt kreft, men nå har jeg fått nye krefter. Så bra. Ja. Hva skjedde egentlig? Hva tenkte du også da, når du først fikk det? Nei, det for å være ærlig for alle seere og sånn, så er vi midt oppi alt mennesker, og kreft, det er jo et forferdelig ord, og det unner vi ingen. Så jeg fikk jo det, eller jeg merket det når jeg hadde et toalettbesøk, og avføringen endret seg, og det var blod der og sånn, og legen mente at 99% var hemorrider, liksom. Men så etter en koloskopi da, så fant de at hele tykktarmen var tett av kreft da. Langt oppi der. Og så ligger jo den tarmen vegg i vegg med levra da, så den hadde bygd en hybel der også. Så fjerna de først den i tykktarmen, og så var det en runde med noen medisiner, og så fjerna de det i leveren. Og så viser det seg det at det var to celler de ikke hadde fått vekk. Den ene var død, og den andre prøvde seg en gang til. Men det var ikke noen spredning, det var ikke noe nytt. Og så fjernet de den. Så i dag så er jeg erklært frisk både fra kirurgens side og kreftlegens side. Så nå er jeg bare på 6 måneders kontroll. Men så er det mange som har bedt, vet du, de har bedt på 3 kontinenter, og jeg følte meg ganske skral og nesten sånn halvveis dev. For jeg fikk jo det her 2. august 18, fant de det. Men 9. november hadde vi startet TX-konferansen. Da følte jeg meg ikke noe bra, altså. Men så har folk bedt, som jeg sier, og den 10. i den konferansen, dagen etter, så bare kjente jeg et veldig løft, og jeg følte meg som et nytt menneske. Og da visste jeg, det her, det kommer til å gå bra, og det gikk bra. Og i dag er jeg frisk da. Men når jeg fikk beskjeden, Svein, da fikk jeg et sjokk også, fordi det var greit at de hadde finnet det i tykktarmen, liksom, med spredning i leveren, altså 3-4 steder, og det var en sværing inn i der. Da
da fikk jeg blodtrykksfall og så vidt var pulverisert og skjønte knapt hvem jeg var da. Og så gikk det 14 dager og så tok Gud tak i meg og så bam. Men fra 10. november 2018 jeg bare vet at jeg vet. Og nå sitter vi her. Og vi skal gi tilbake 7 ganger. Nå skal vi springe fort den tida vi har igjen. Og det er en annen ting jeg vil si til seerne da, at det her med helbredelse og sånn, det jeg har sett helt klart er at uansett hva du blir angrepet av, om det er sykdom eller andre omstendigheter, at hva det måtte være, Gud vil fullføre løpet med livet ditt. Så don't worry, be happy. Det er jo, vi er jo innom ting nå som både er godt, men er ille da man får det. Men hvordan klarte du, så du noe i den andre enden? Så du at troen holdt? Ja, jeg gjorde det. Men som sagt, jeg fikk jo det sjokket da, når jeg fikk den beskjeden om spredning og sånn til leveren. Men etter det så tok Gud tak i meg, og freden kom, og du vet at du vet at det er, det går veggen. Det er troen som overbeviser. At ja, den freden, det ankeret du har, da, det dypeste i det. Vi har ikke her et blivende sted anyway, vet du, vi skal et annet sted. Og det kommer en ny jord og en ny himmel, hvor rettferdighet bor. Så, og det er så fint å lese i Bibelen, vet du. Du ser Lazarus og den rike mannen. Ikke det at den rike mannen var et bra sted, men vi skal alle kjenne hverandre igjen. Og vi må få flest mulig åpne den riktige siden. Da blir det veldig fint å kjenne hverandre igjen. Halleluja. Så da blir det litt sånn at vi kan si til hverandre på gjensyn? Ja. Absolutt, ja. Da blir ikke lenger døden en avskillelse, men et kommende sted hvor vi møter hverandre igjen. Ja, det er jo på en måte en vinning. Da. Jeg har tenkt ofte på det Paulus sier, at jeg vil heller være hjemme hos min Herre, men jeg må fullføre løpet, sier han. Vet du. Der har du det, fullføre løpet, det skal vi gjøre. Men den der himmellengselen der, jeg har søkt litt om å få mer av den da. Men vi er ikke redde for å dø. Og nå har jeg fått en sånn prøvelse også. Så det har vært en fin erfaring da. Det setter liksom verdier og forskjellige ting i perspektiv også. Så han vender alt det onde til det gode i en sånn situasjon også. Så ditt vitnesbyrd gjør at vi får et håp, så selv om uttrykket skal bli nevnt i vårt nærvær, så er ikke livet over før. Før det er over. Amen, det liker jeg. Det er ikke over før det er over. Nei. Men det er ikke over da heller. Egentlig Bibelen sier at selv om du dør, skal du igjen leve. Ja, det er evighet, altså. Ja. Det er uten ende. Ja. Det jeg tror på en måte at disse og den type opplevelser som det her består det når du møter sånne ting da. Mm. Så får du se noe verdifullt som ikke de andre får se, som lever på overflata. Mm. Det her er rikt å ta med seg inn i showa deres. Ja, absolutt. Det var en ting som det står i salmene som jeg tidlig fikk klarhet over. Herre, lær oss å telle våre dager. Å leve i dag, forkynne i dag, elske i dag, gjøre godt i dag. Så hver dag, vet du, bare stå opp og gi jern og få lov til å leve, det er fantastisk også. Så, Nå sitter det noen som er veldig urolig, og som tenker, du har snakket til meg. Hvordan skal jeg komme meg litt videre? Jeg er midt i den sterke prøvelsen nå. Vært på sykehus. Hva vil du si sånn konkret? Hva
Hva vil du for eksempel gjort? Hvordan vil du bedt for dem? Jeg vil si det at Guds ånd er alle steds nærværende. Han er hos deg nå. Åpne hjertet ditt. Gi ditt sukk til han. Gi smertene dine til han. For han er der. Han vil være der for deg. Det holder. Når du åpner hjertet ditt, så vil freden komme. Han vil høre på deg. Han vil snakke med deg. Han vil berøre deg. Det gjør han alltid. Jeg tror at dersom jeg ber en enkel frelsebønn, så skal du være med på den nå. Bare si enkelt, og så får vi litt musikk før vi går inn i slutten av programmet. Vi bare ber enkelt. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg nå. Jeg kommer til deg nå. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg. Og ber deg komme inn og frelse meg. Ber deg komme inn og frelse meg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. For du kommer inn. For at du kommer inn. Du gjør et verk i livet mitt. Du gjør et verk i livet mitt. Og hver en sykdom skal gå. Og hver et sykdom skal gå. I Jesu navn. I Jesu navn. Takk for din frelse, Jesus. Takk for din frelse, Jesus. Amen. Amen. Da får vi litt musikk. Kjente toner, du vet hvem det var, Ture Eriksen? Ja, det var Uffe, jo. Ja. Dere skal samarbeide litt. Ja. Ja. Han var på TX-konferansen sist november. Ja. Så vi har alvorlige planer om mye forskjellig. Ja. Så spennende, altså. Ja. Vi har snakket om mange ting gjennom programmet. Alt fra show dere har til reiser over hele verden. Nå har det stoppet opp et litt øyeblikk. Mm. Det er kanskje noen som lurer på hva du har gjort med fingeren din, men du har ikke slåss. Jeg har ikke slåss. Det er bare kona mi. Hun knuste et glass, og så la hun det i søppelunken. Og så skulle jeg gjøre en god gjerning og kaste søpla, så kjørte jeg selvsagt den fingeren inn i det glasset. Kan du tilgi meg at jeg ler? Ja, men du var jo veldig spesielt å ta opp det live, da. Ja. Men, jeg synes det passet inn, så ikke vi, noen satt igjen. Hva har jeg gjort, tror jeg? Hva er det han har gjort? Altså, er det den fingeren nå, vet du? Det er godt at du har plaster på. Ja, hun som la glass i påsen, og også sykepleier, så det er bra. Er det farlig? Er det farlig, da? Vi er i det siste minuttet. Bare nevne for dere som er sendt inn bønnebjerg, så blir de bedt for i andre etasje, hvor Svein Lindseth og kone er nå. Og de har bønnemøte, og de ber spesielt for bønnebjerget. Det har kommet inn 2-3 stykker her også, som jeg også vil be for i Jesu Kristi navn. Og ellers, Ture, takk for du kom. Det er program går på lufta i kveld, klokka 23. Der har dere premiere. Ja, det må du ikke gå glipp av. Det er TX Encourage Channel. Det er premiere i kveld. Det er første episoden. Det er månedsmagasinet som fullfører nå i neste time. Du må følge med Marianne Sandnes. Med det sier vi takk for oss her fra Studio 1. Bland stjärnornas mängder, jag ser Gud bakom allt jag ser. Jag ser Gud.